I siste episode av forviklingen reiste Tim fra Corinne fordi han ikke trodde på henne. Og Mary reiste fra Bert fordi hun trodde på Sally. Og Corinne reiste til klinikken fordi hun trodde hun hadde VR. Jody møtte en jente som heter Alice på en bru og fant at de hadde mye til felles. Begge var deprimerte og homofile. Og Chester, han vet enda ikke hvem han er. Og ingen vet at han lever. Stadig forvirra. Ikke etter denne vekas episode av Forviklinger. Med enda mer fra historien om de to søstrene Jessica Tate og Mary Campbell. Her er Tate-familien. Og dette er Campbell-familien. Og her er Forviklinger.